Ja, jeg heter Kristin Bredal. Jeg driver designkontoret Scenisk. Og jeg har min bakgrunn fra teater. Skal vi se om jeg får til den her da. Oi. Ja. Jeg går tilbake en, skal vi se. Åh, det var sånn det skulle være, ja. Mm. Jeg nevner teatret. Jeg har mer enn 25 års erfaring med lysdesign i teater. Og det fantastiske med å jobbe i teatret som lysdesigner, det er at det er jeg som bestemmer hva publikum skal få se, og hvordan de skal få se det. Og det gjør at i teaterrommet, så vi har jo vanligvis ikke dagslys på scenen, så det er vi som bestemmer hva som skal avsløres. Og da er vi med på å formidle en historie gjennom måten vi viser denne nye verden med lys. Og det gjøres gjennom hvordan vi viser teaterrommet og det som er på scenen, og skiftene i lyset på scenen. Og lys er som musikk. Det appellerer både til intellekt og følelser. Det synes jeg er viktig å vite. Det er vanskelig å snakke om lys, fordi at det er så lite håndgripelig. Vi forholder oss til den fysiske verden som vi kan ta og føle på, mens lyset som viser denne fysiske verden fram, det er ganske vanskelig å snakke om, og det er ganske vanskelig å forstå. Men det vil si det at lys snakker til begge hjernehalvdelene våre, både den høyre og den venstre. Det gjør at du kan forsterke et budskap med lys. At vi kan være bevisst på faktisk at det er en kraft i lys som det er i musikk. For 10 år siden så begynte jeg å jobbe i det offentlige rom, og det gjorde jeg fordi at jeg undrer meg over hvorfor vi her nord, som har så mye mørke, ikke klarer å få det til å bli vakrere med den kunstige belysningen. Vi har mørketid, og da ser det egentlig ganske trasig ut fremdeles i mange norske byer. Og det synes jeg vi skal gjøre noe med. Så min visjon for å starte Scenisk er at vi skal designe et godt lys og godt mørke med høy estetisk kvalitet, høy miljøbevissthet og sterk fokus på lav energiforbruk, fordi at det brukes alt for mye energi. Men før jeg går videre og forteller litt om lysplaner som jeg har gjort, så har jeg tenkt å sette dere på skolebenken litt og nevne 10 ting som jeg mener er viktige og vite om lys. Og det første her er at vi ser faktisk med de samme øynene som steinaldermennesket. Eller det vil si hjernen vår prosesserer synsinntrykk på samme måten i dag som for 200 000 år siden. Så vi er ikke blitt noe mer avanserte oppi hodene våre når det gjelder hvordan vi ser på lys. Kanskje litt da, hvis vi er veldig bevisst på det, men måten hjernen behandler synsinntrykk, det har ikke forandret seg. Og så er det sånn at synsinntrykket er mye sterkere enn de andre sansene. Og det kommer av at vi er en dagart på jorden, som lever av å fange og sanke ting om dagen. Og vi mennesker ser i et spekter som går fra ultrafiolett til infrarødt. Og midt i det spektret her, så ligger de grønne fargenyansene. Og vi er jo ganske fantastisk utstyrt for kroppen med å klare å produsere det meste av det vi trenger, men de klarer ikke å produsere vitamin C. Vitamin C må vi ta til oss utenifra. Og vi har dette synet fordi at vi har gått i et grønt landskap og spottet gule og røde C-vitaminfrukter og puttet inn i munnen for at vi skal klare oss. Derfor ser vi i det spektret som vi gjør. De fargene vi gjør. Og så er det det faktum at vi har noe som heter blending. Vi har en iris i øyet som regulerer hvor mye lys skal slippe inn til hjernen, eller til øyet. Det vil si at er det mye lys, så snurper iriset sammen og slipper inn lite. Og er det lite lys på kveld, så utvider iriset og slipper inn mer lys. Så når du har en blendende lyskilde, så snurper irisen seg sammen.
Det vil si at ofte så setter man opp en kraftig lysstille for å se bedre, men så er det den lysstillen som gjør at du faktisk oppfatter omgivelsene rundt enda dårligere. Dette er et paradoks og et vanskelig sak når du jobber med lys. Det at det, den tingen som skal få deg til å se bedre, får deg faktisk til å se mindre. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Og så er det sånn at de referansene vi har til lys, er det naturlige lyset. Og det har vi jo sett på i en evighet av utvikling, mange millioner år, det naturlige lyset. Og det er noen ting som fascinerer oss mer. Alle sammen er vi fascinert av lyskilden. Vi elsker å se på lysene på juletreet, for eksempel. Mye reklame, vi ser på det, vi synes det er fint. Og jeg tror at det kommer av at vi har sett på solnedgangen, på stjernehimmelen, på gnistene fra bålet, på månen. Dette har vi sett på i millioner av år, og vi elsker å gjøre det. Og det er naturlig, dette er min helt personlige teori, men jeg velger å dele den med dere. Dette er Lofoten, midnattssolen over Lofoten. Og så er det nummer fem. Dette er veldig viktig. Objekters form avsløres av det lyset som treffer det. Denne vindtrappen er truffet av et lys fra siden. Det gjør at vi oppfatter den veldig tredimensional, med skyggen og lyset ved siden. Hadde det lyset, den sollyset kommet rett forfra, så hadde den sett helt flat ut. Sånn at hvordan man oppfatter objekter avhenger av lyset som treffer det, hvordan det lyset treffer det. Hvis vi har en sirkel i et rom, og den sirkelen bare truffer med et lite slash av lys midt på, så ser du ikke sirkelen, men du ser punktet. Og så ser du kanskje sirkelen i det reflekterte lyset. Men det betyr at alt kan ses på mange måter ut fra hvordan det er lysatt. Og det samme gjelder romforståelse. Hvordan du oppfatter et rom avhenger av det lyset som avslører det. Jeg har tatt med, skal vi se, det her er bildet fra Hammerfest, der vi gjorde en prøvelyssetting. Dette er hovedgata gjennom byen, og sånn så det ut i den da det lyset de hadde, med et veldig kraftig lysskilt, og masse små blendende punkter. Og det var en kurve, så da. Og så tok vi lyset til noen få fasader, og plutselig så oppdager du hele omgivelsene på en helt annen måte, og hodet trenger ikke å bruke så mye tid på å tolke de omgivelsene du er i mørket. Så er det sånn at lysende kilder er det mest effektive måten å få menneskers fokus. Og hvis det da i tillegg beveger seg, så får du enda lettere vår oppmerksomhet. Og det er jo derfor at lysreklame er så utrolig effektiv. Fordi at øyet går automatisk, fordi at vi har denne utviklingen fra dyr til menneske, så går det automatisk til det lyseste punktet i synsfeltet. Med en gang går det dit, og beveger det seg i tillegg, så får man enda lettere den fokusen. Dette er Times Square i New York. Ikke spesielt bra bilde. Lysforurensning er lys som treffer ingen sted, så det går rett ut til himmels. Og det vil vi jo ikke ha noe av. Det er virkelig bortkastet energi. Sånn at jo mindre lys som bare lyser rett ut, jo bedre er det. En annen lysforurensningskilde, mener jeg, er reklame. Kommer til å komme litt tilbake til.